2023 ble et fantastisk år for iShare. Vi er utrolig stolte av å kunne levere en 17% i vekst på topplinjen, og leverte 202 millioner i omsetning, og vi sitter igjen med 49 millioner. Så både et fantastisk resultat i vekst og på bunnlinjen. Dette hadde ikke vært mulig hvis ikke vi hadde et dream team av ansatte som både jobber med leveranser til kunder, lager produkter og så videre. Så jeg vil bare si tusen takk til alle våre ansatte som gjør en fantastisk jobb, og ikke minst til våre kunder som sørger for at vi hele veien utvikler produktet vårt.